Han som dere nå skal få møte, han rett og slett den største popstjerna som dette kongeriket har fostret. Morten Harket har rundet 60. Han aktuell med en bok, og til vinteren så blir det svær turné med a-ha. Men akkurat her og nå så han her. Morten Harket. Velkommen hit. Takk skal du ha. Vet du hva, nå har jeg tenkt på deg hele uka, Morten Harket. Ja, med fullt navn. Ja, fordi jeg kjenner såpass ærbødighet. Ja, for da tenker du annerledes ofte enn hvis du tenker på Morten. Ja, og denne uka så det veldig sånn omsorgsrelatert, fordi at nå har jeg vært i nærbutikken min flere ganger denne uka, og da lyser det til meg fra forsiden av et kulørt ukeblad. Ditt ansikt og setningen «føler meg utstøtt». Og da lurer jeg på, det jo en spissformulering, ikke sant? Og det dratt ut i en overskrift og så videre. Men problemet med spissformuleringer, poenget med det jo at de skal faktisk være enda mer treffende, da. Det skal være til selve poenget. Ja. Men det men når sant? de da bommer helt, nei, det jo helt bare tull. Ja, men ligger det noe sant eller en eller annen erkjennelse baki der? Ja, det de har plukket opp, det jo når jeg snakker om hva det vil si, altså hvordan du opplever, så hva som skjer når du blir kjent. Ja. For det første så skjer det ikke sånn gradvis som regel, det skjer ganske brått, for du går fra en vanlig tilværelse, som vi alle vet sånn cirka hva til at det plutselig snur rett rundt. Og da blir du ikke, da du plutselig, du går fra å være en av flokken, til å ikke være en av flokken lenger. Og det det som meningen med det som jeg der har sagt. Og det har jo store innvirkninger på ditt liv, selvfølgelig, på hvert øyeblikk i døgnet. Ja. Og for deg så var det... Nei, plutselig så ikke trikken, eller bussen, eller taxien, eller hvor som helst ute ditt lenger, på en måte, for du tilhører plutselig alt mulig rart som du treffer på, som folk du ikke kjenner. Så det jo en underlig situasjon, og alle lurer på om du har forandret deg. Men det jo alle andre som har forandret seg i forhold til deg. Det jo det som skjer. Kjenner du innimellom på at det kanskje var bedre før alt braka løs? Før det tok av med a-ha? I bandet, mener du? Ja. Ja, det en litt annen... Ja. Det som... Vi hadde jo en tid sammen hvor vi levde intenst i fellesskapet om hvor vi ville, hva vi så var på vei, hva vi visste kom til å skje egentlig. Og det var et fantastisk sted å befinne seg. Og vi skapte jo musikk hele tiden som bygde opp under, som bekreftet det vi følte på. Det øyeblikket dette brøt løs, så stoppet vi, så så vi jo nesten ikke hverandre lenger. I lang tid, altså. For det var jo et godstog som traff deg i en eller annen vinkel, og satte deg av flere år lenger frem i løypa. Og heldigvis hadde vi skapt mye musikk før dette skjedde. Så vi hadde mye å hente på, og dra veksel på da, i den tiden etterpå. Da. Ja. Det jo mange storslagne, episke øyeblikk i den historien som dere hadde sammen i a-ha. Et av dem jo da 91 i Rio. Da går dere ut på scenen, og så setter dere en verdensrekord i antall betalende publikummere på en konsert. 200 000 mennesker om lag der og står der, og du går ut. Og da lurer jeg på, ta oss med til det øyeblikket. Hvordan hadde du det da inni huet ditt? For oss så var det business as usual, egentlig. Så det der vi befant oss. Ja, det... Nå mente jeg det ikke sånn, men dette var det vi holdt på med. Men jeg befant meg i en tilstand hvor jeg spurte meg selv, ok, hva dette? Nå dette altså en ny milepæl. Og det bare fortsetter egentlig. Det blir ikke noe mer, det blir bare flere av de. Men hvor vil du, spurte jeg meg selv. Hva det du egentlig vil med dette? Hva svarte du da? Jeg lurte på hvorfor jeg ikke var i stand til å hente ut meg selv fullt ut. Selv om jeg vil ikke underkjenne det jeg gjorde, for det føler jeg ikke at jeg skal, at det riktig. Men samtidig visste jeg at det var ting som holdt meg også tilbake. Så jeg hadde ikke tilgang 100% til meg selv. Det skjønte jeg der og da. Jeg hadde behov for å forstå meg selv bedre. Så du der og da, på det som for veldig mange et vanvittig høydepunkt og en stor kveld, så kjenner du at det over, eller? Nei, ja, jeg visste, ja, jeg var klar til å slippe alt.
Det var en eller annen bug i systemet, visste jeg. Jeg visste bare ikke hvor. Og eneste måten å finne ut det på, veldig enkelt, det var et relativt maskulint grep, og det var å kvitte seg med alt. Egentlig. Kutte? Ja, da mener jeg alt, altså. Jeg slutta å snakke. Jeg slutta å relatere til noen. Jeg sluttet å bry meg, jeg sluttet å forhindre at ting gikk galt. Jeg var alltid en som passet på at alt gikk greit, egentlig. Ja, så hvis du velta noe, så... Så lot jeg det falle, ja. Hvis noen andre velta det, så lot jeg det også falle. Jeg måtte hive alt ut fra øverste etasje og la det bare gå rett i bakken. Og nettopp observere ettersom det ramla. Det er en rar... Det er nok det modigste jeg har gjort, tror jeg, noen gang. Veldig merkelig å oppleve å stå i. Det var det. Men veldig effektivt også. For det er en virkelig sånn sannhetsfilter, altså. Og jeg hadde tillit, det må jeg si, til at alt som var genuin vare, altså det som var ordentlig og ekte, det kom tilbake. Det ville komme tilbake. Og det gjorde det også. Det der er jo ganske alvorlig historiengjøring, da. Det er helt riktig. Det er en spissformulering. Den satt riktig. Nå i disse dager så kommer da en bok som handler om deg i disse årene etter storrengjøringa, hvis vi kan si det sånn. Ja, altså i 90-tallet, hvor du har satt, altså A-ha var i pause. Du var soloartist, ga ut album med delvis filosofisk, åndelige tekster, og du var også engasjert i miljøbevegelse plutselig. Du var opptatt av Øst-Timor, og det lurer jeg på. Når du ser på det nå, hvordan opplevde du at det ble mottatt? At du plutselig var Morten Harket som, nei, jeg har ikke poplåter å gi dere, jeg har ikke popstjerneprat å gi dere, jeg har noe helt annet. Hvordan ble det mottatt? Jeg reagerte jo voldsomt når jeg ble oppmerksom på hva som foregikk på Øst-Timor, og hadde foregått i 25 år. Så det var en krass oppdagelse som provoserte meg mer enn jeg noen gang har blitt provosert. Så det satte i gang et fyrverkeri i meg av reaksjoner. Og et veldig behov for å... Altså, jeg aksepterte det ikke. Jeg var nødt til å gjøre noe. Jeg visste ikke hva, men jeg begynte med det. Jeg hadde jo unngått intervjusituasjoner overalt. Det gjør jeg som regel. Når jeg der for første gang gikk og ba om å bli hørt om noe, så var det liten interesse. Og det er jo ganske interessant. Men jeg skjønte jo etter hvert at hvis du har... Som et bilde da, hvis du har verdens beste appelsinjuice, men du får presentert den i en melkeflaske, så har du ikke så lyst på det. Altså, hadde du også tidligere hatt den der store samvittigheten? Ja, absolutt. Altså miljøengasjementet mitt, interessen for naturen og for mekanismer, altså hva det er som egentlig hva det er som styrer i livet, den har jeg alltid hatt. Så for meg så har den er en naturlig følge av å observere hva som skjer, hva vi holder på med, og hvor vi er på vei. Og det er ikke noe nytt. Jeg holdt på med det i 85, og det er ikke noe nytt i dag. Vi sitter bare med veldig mye mer data om hvor vi befinner oss. Men det er akkurat de samme bekymringene. Men hvordan forholder du deg til dette nå, da? Miljøkampen, disse store spørsmålene, som jo er så vanvittig akutte akkurat nå. Fyller det deg? Bruker du tid på det? Er du opptatt av det? Ja, absolutt. Det er klart det. Jeg tror, hvis jeg skal kutte liksom gjennom litt raskt, så tenker jeg at vi skal ikke løpe til svarene. Men jeg tror vi skal jogge. For vi trenger å ha med alle. Og vi trenger å kunne tenke mens vi gjør det vi skal gjøre. De som tviler på dette her, kan du si, altså miljøfornektere, de bruker jeg ikke noe tid på, for det kommer nær fremtid til å ta seg av seg selv. Det er det jeg tror. Vi har denne sjansen. Vi er nødt til å gjøre det sammen, globalt. Og det betyr at vi må ha et samarbeid som menneskeheten aldri har opplevd å ha noen gang. Samtidig står vi overfor noe som vi aldri har stått overfor. Og vi har det i oss, vi har evnene til det, vi har redskapene til det. Men det er viljen og evnen til å gå sammen om det. Vi må ha med industrien, vi må ha med hele det nettverket av samfunnet som det er i dag. Det er eneste sjansen, tror jeg vi har. Enhver form for splittelse vil senke den muligheten og senke skuta, tror jeg.
Jeg tenkte at du skulle få lov å møte den neste gjesten vår. Fordi at dere kollegaer, rett og slett. Og deler denne erfaringen med å være popstjerner. Det rett og slett nå 8 år siden Gabrielle dundret til topps på hitlistene våre og satte fyr på absolutt alle dansegulv med superhiten Ring meg. Og siden det så har hun vært fast og stødig leverandør av herlig energisk pop på klingende bergensk. For Gabrielle. Hallo. Velkommen hit. Du, Gabby, gir I dag ut et album som heter nettopp det da, Snart Gabby. Ja. Si litt om den titelen. Hvorfor ble det? Snart Gabby. Jeg har gruet meg til dette øyeblikket, fordi at jeg driver og skriver veldig personlige ting, og så tenker jeg aldri over om at jeg skal snakke om det etterpå. Så nå når jeg har bare meg selv å takke. Men jo, Snart Gabby. Platen handler kanskje mye om at jeg føler at jeg befinner meg på et mellomstopp der jeg akkurat nå, mellom det å være ung voksen og det å være voksen, og det å på en måte og høre fra folk rundt deg at liksom ja, snart du også på en måte voksen med stasjonsvogn, snart du voksen med familietur til Legoland, snart du voksen med familiepakken til Toro. Og så liksom alle de tingene der. Så hele platen tar liksom for seg det stedet som på en måte føler at jeg der det fint, men også det at man kanskje føler at man venter på noe som man ikke helt vet hva og den forventningen man hadde til seg selv om at man burde være der. Nå, når jeg 34. Ja. Men merker du at du litt I utakt med folk rundt deg? Altså, får du liksom påminnelser om at noen på et annet skjema? Det ikke det at jeg I utakt med folk rundt meg, det kanskje det at jeg heller mer I utakt med meg selv. Det jo noe rart selvfølgelig med å sitte I sofaen på en søndag, og så liksom plutselig så får du masse snaps fra folk, og så lekbarn I sandkassen, og liksom folks familie ute på tur, liksom, og så du ikke I det selv, sant? Så da det liksom, jo man, ja, kanskje man føler at man... Men all utvikling finner sted bare I det skjøre, ikke sant, I livet, uansett hva vi snakker om. All form for utvikling. Det som fastsatt og spikret og solid og ordentlig, det utvikler seg aldri. Og forandring det sånn naturen Alt I forandring kontinuerlig hele tiden, så hvis du vil være deg selv, hvis man vil være seg selv, så må du forandre deg. Hvis du skal forbli deg selv, og hvis du prøver å holde fast ved det som var, så vil du klore deg mer og mer fast I noe som på vei ut. Jeg vet av erfaring, altså jeg kjenner jo de tankene og de opplevelsene, eller følelsene som du snakker om. Ja. Og du har opplevd veldig bra ting, altså du har fått til ting veldig, veldig bra. Og så og så skal man prøve å opprettholde det på et vis. Men du har allerede gjort det, og evnen til å gjøre det, den jo I deg. Jeg føler Morten god her. Ja, ikke sant? Jeg føler Morten veldig god. Men det som jo et sånn helt konkret spørsmål som melder seg da, jo, ok, enten skal man kjøre på og kanskje sette I gang med dette her familieprosjektet, sitter du og vurderer det? Tenker du sånn, ok, for eller imot, skal man gasse på og prøve alt man kan og komme I gang med det, eller skal jeg la det være? Og I så fall, hva det liksom som gjør at du tenker sånn, Jeg tenker jo at det må kunne la seg kombinere dette med å leve et artistliv og
familieliv, samtidig som jeg vet at jeg selv veldig egoistisk, og jeg vet at når jeg skal være kreativ, så stenger jeg folk ute, og da trenger jeg å være for meg selv. Så jeg kan sette folk, partnere, venner, familie, alt setter jeg, føler jeg at jeg veldig ofte setter i andre rekke, når jeg skal skape noe, eller hvis jeg skal inn i en turné, eller hva det så kan jeg bli veldig sånn, nei, nå må mamma jobbe. Liksom, ikke det, men nå er dette det viktigste, liksom. Så jeg jo livredd for at jeg kanskje ikke skal kunne klare det. Det var så interessant det som vi snakket om, de som var her i sted, og dette med, ikke det at jeg har en tvangstanke knyttet til det, men liksom at det at man kan være redd for at man ikke skal være en bra mor, da, eller fordi at jeg vil uansett bare prioritere mine egne ønsker, og mine egne behov. Men ikke sant, dette spekulasjoner. Ja, men det jo det det er. Det jo det det er. Men det jo hjernen angst, som tenker. Og det kommer fra angst, ikke sant? Angsten sånn, og den driver på med oss alle sammen hele tiden hvis den kan. Men angst ljuger alltid. Ja, og det vet vi. Og frykt ljuger aldri. Den snakker alltid sant. Og det den enkle inndelingen mellom de to. Og hvis du vet det, så jeg opplever at det litt enklere da. Angsten ljuger alltid. Den snakker aldri sant. Hvordan klarer du å skille angst og frykt, da? Jeg føler jo de to tingene helt... Angsten finnes der fordi frykt finnes, ikke sant? Så det en spekulasjon. Den spekulerer jo på frykten. Det det den lever av og driver med. Det det er. Men den har jo ikke rett i det den driver med. Så det eneste den får til å hindre deg. Dens eneste frukt, om du vil, da, det å holde deg tilbake. Så i det øyeblikket du nøler når du i spranget, så går det ikke bra. Enten det i hoppbakken eller på vei inn i butikken, for den saks skyld. Den hindrer deg. Det det den gjør. Den gjør ikke noe annet enn å hindre, holde tilbake. Fra noe du ellers har tilgang til, ikke sant? Mens frykten, den hjelper deg. Den passer på deg. Så det bare et sånt, på en måte et faktum. Og så det klart at hvis du først bundet i angsttendenser, så trenger du noen til å fike deg opp litt, sikkert, altså. Eller man gjør det. Jo, men ja, virkelig. Jeg merker forresten i dette intervjuet at jeg lærer veldig mye. Jeg synes at det var veldig godt å sitte her med dere. Men du har all grunn til å stole på deg selv. Det har du jo vist, egentlig, ikke sant? Så enkelt det. Det akkurat som at du lukter at jeg litt redd. Og litt det og jeg setter pris på det. Det helt naturlig å være. Det nettopp naturlig det Ja. Men faktum at du har vist hva som bor i deg. Og det forsvinner ikke det. Det spørsmålet om hva du vil bruke deg selv til. Og det vil du finne ut underveis. Men Morten, ja. det ikke så veldig mange som vet det, men du skal altså åpne en angstklinikk. Nei. Vi trenger bare 4 dager her nå. Ja. Gabrielle, veldig glad for at du forteller oss så mye om all denne grublinga som har ligget til grunn for disse tekstene som du nå har laget, og disse låtene som du da slipper i dag. Og så lurer jeg på akkurat nå, hva det du gleder deg mest til? Hva det som liksom gjør at det kjennes ordentlig frydefullt å få lov til å lage musikk, og så da dele den med oss? For meg det nå det å kunne gå ut og spille det, og dra på turné for meg den... Nå det en stund siden sist, og jeg kjenner jeg så sulten på å komme ut og få spille det nye, og ha scenen for meg selv og bandet mitt og koristene mine. Ingen forventninger, ingen skal fortelle deg hva du skal gjøre, ingen snart Gabby, bare Gabby, jeg vet ikke. Ja. Bortsett fra at du full av forventning, og det flott å se. Ja, gleder meg da. Du har selvfølgelig med deg en helt ny låt til oss. Så skal du få gå ut og hente bandet og gjøre deg klar. Så vil jeg si takk for praten. Og Morten Harket, takk for... bistand. Terapi! Takk skal du ha! Dere skal få gå ut. Tusen takk.